Skal du lede arbeidet med å implementere det nye læreplanverket LK20? Vi tilbyr en samlingsbasert videreutdanning for ledelse av læring og læreplanarbeid ved Universitetet i Oslo. Gjennom dette emnet vil du blant annet få innsikt i læreplaners betydning for reformarbeid, hvordan læreplaner har betydning for elevers læring, og hvordan du kan lede læreplanarbeid. Emnet bygger på kunnskap og erfaring fra din egen praksis, og ledes av erfarne forskere på utdanningsledelse med god hjelp fra meriterte fagdidaktikere og læreplanforskere. Emnet passer for deg som allerede har gjennomført den nasjonale rektorutdanningen eller tilsvarende, og vi gir deg tett oppfølging hele veien.